Hei, Morten. Hei, du I gang å filme, da? Ja, vi vil ha litt sånn statusrapport. Nå har vi spilt hjemmekamp, som egentlig var en ganske god kamp mot Ålesund, men vi tappte. Ja, det gjorde vi. Det var leit. Men vi får prøve å ta med det positive, som jo var spillet, og alle de sjansene vi skapte. Så håper vi jo da å skape veldig så mange sjanser nå mot Sarpsborg. Og så da sette de målet. Ja, for det må jo være utrolig irriterende da, altså være så gode og så ikke vinne kamp. Ja, det veldig, veldig irriterende, det kan jeg si der. Men vi har forhåpentligvis da lagt den skuffelsen bak oss, eller at vi da bruker den positivt til å revansjere oss mot Sarpsborg I morgen. Du jo I god form. Det mange som skryter av deg. Hvordan føler du det selv å spille om dagen? Nei, jeg føler det går ganske bra. Så det stigning I programmet. Så det fint. Så vi håper at det fortsetter også. Sarpsborg, der det mye entusiasme. De har rykket opp og spilt kjempebra på hjemmebane. Hvordan angriper man en sånn kamp? Helt riktig som du sier. Men vi håper at vi også får lov til å ha ballen mye. Da. Og jeg tror det blir en artig kamp ja, med to lag som har lyst til å spille fotball. Og forhåpentligvis så vi det beste laget. Og med deg I forsvar, så nå så skal det bli helt pottetett fremover, skal det ikke det? I Stabæk... Ja, det kommer bli pottetett bakover. Bakover, ja. og så skårer vi mål. Ja, vi satt. Og så vinner vi. Ja, vi satt. Og så kommer det masse folk og heier. Ja, gjerne på det. På oss. Det håper vi. Det veldig moro når de også tar turen på bortekamper. Det tar bare en time å kjøre. Ja, det veldig kort, så det bare å ta turen. Da ses vi der. Ja, det blir en morsom kamp. Ja, lykke til. Takk.